Can we make Rhonda Hughey welcome tonight? Good evening. Okay. Yeah, I've been so excited to be here. Jeg så opprømt over å være her I kveld. I just love what you're doing, and I love your heart for the community. Jeg elsker hva dere gjør. Jeg elsker deres hjerte for samfunnet rundt dere. I've been in a ministry for transformation for about, 15 years or so. Jeg har vært I denne forvandlingstjenesten nå I 15 år. And I've had the opportunity to see the Lord do really amazing things. Og jeg har hatt muligheten til å se at Herren har gjort store ting. And I want to tell you a little bit about that tonight. Og jeg ønsker å fortelle dere litt om det nå I kveld. I'm going to talk about the process. Jeg vil fortelle om prosessen. Where we start. Der hvor vi starter. Because I believe you want to bring transformation to this community. Fordi jeg tror at dere også ønsker å være en del som forandrer dette samfunnet. You're believing the Lord for the kingdom of God to come to your community. Dere tror Herren for at Guds kongerike skal komme inn I samfunnet deres. Right, you're pastor and you have a kingdom vision. Pastoren og dere har en kongerikets visjon. And so I want to share some vision with you. Så jeg vil dele noen visjoner med And dere. then I want to talk about the process. Og så vil jeg tale om prosessen. I've been involved in ministry for a long time. Jeg har vært I tjeneste nå lenge. But then in 1999 I saw something I'd never seen before. Men I 1999 så jeg noe jeg aldri hadde sett før. I've been involved in revival ministry, Jeg har vært I vekkelsestjeneste, prophetic ministry, I profetisk tjeneste spiritual warfare, all kinds of things. og åndelig krigføringstjeneste. But in 1999 I saw something that changed my life forever. Men I 1999 så jeg noe som forandret livet mitt for alltid. I visited a community in Guatemala Jeg besøkte et samfunn I Guatemala, where God had come and was living among the people in a very tangible way. hvor Gud hadde kommet og han levde der sammen med folka på en veldig spesiell måte. And I'd heard the reports Og jeg hørte også beretninger om that 92% of the people had given their hearts to Jesus. at 92% av folket der hadde gitt livet sitt til Jesus. That the families had all been saved and healed. Hele familier hadde blitt frelst og helbredet. The economy had been healed. Økonomien hadde blitt helbredet. The government and city had been healed economically and just how they functioned. Og styresmaktene I byen hadde blitt helbredet og de fungerte bra. And the land itself had been healed. Og også jorda hadde blitt helbredet. And that was something new that I'd never heard of before. Og det var noe nytt som jeg aldri hadde hørt om før. So it got my attention and I went to visit a place called Almalonga. Så det tok min oppmerksomhet, og jeg reiste dit og besøkte et sted som heter Almalonga. And we drove for about 4 hours through the mountains of Guatemala. Og vi kjørte I 4 timer gjennom fjellene I Guatemala. And we were driving along a road. I had no idea where I was. Og vi kjørte der langs en vei, og jeg visste ikke I det hele tatt hvor vi var. But all of a sudden the spiritual atmosphere changed. Men så plutselig så forandret den åndelige atmosfæren seg. And we started driving into the community. Og vi startet å kjøre inn I dette samfunnet. There was only one road in and one road out. Det bare en vei inn og en vei ut. And as we drove into the community, there was a banner across the road. Og da vi reiste inn på dette stedet, så var det et banner over veien. And it said, Jesus is Lord of Almalonga. Og det stod der at Jesus herre over Almalonga. And I remember thinking, that's nice. Og jeg tenkte det, It's det nice. herlig. It's nice that they're saying that about their town. Det herlig at de sier det om sin by. We say those things all the time in the United States. De sier det alltid I USA. We love banners and signs that say encouraging things. Vi elsker disse bannerne og skiltene som gir oss oppmuntrende ord. But for us, we like to say the nice things, even if they're not true. Og vi liker å si de fine tingene selv om det ikke sant. We think if we say something, encouraging, that it becomes true because we say it. Vi tror det at hvis vi sier noe oppmuntrende, så vil det bli sant fordi vi sier det. But that's really not reality. Men det ikke realiteten. But I drove into Almalonga. Jeg kjørte da inn I Almalonga. And I started seeing all these families walking around the streets. Og jeg så alle disse familiene som gikk rundt på gata. And they had the joy of the Lord on their faces. Og de hadde gleden I Herren på sine ansikter. Really big smiles. Store smil. They were walking arm in arm with their children. De gikk hånd I hånd med barna sine. And you could feel the joy of the Lord in the community.
Og du kunne føle hvordan gleden i Herren var You der. could feel His presence. Du kunne føle hans And we nærvær. weren't in church. Og da vi var i menighet, Nobody was worshiping the Lord. så var det ingen som tilba Herren. We were just driving down a dirt road, Vi kjørte bare gjennom et gjørmevei. but I could feel the Lord. Men jeg kunne kjenne Herren. And I started looking at the buildings and the businesses, Og jeg så på bygningene og på forretningene. and they were all named after the Lord. Og alle hadde navn etter Herren. Jehovah Jireh Bakery, Det var Jehovah Jehovah Jireh, Nisi Toyota, Jehovah Nisi Toyota. Jehovah Nisi Toyota. Every single business had been named after the Lord. Og alle forretningene der hadde navn etter Herren. And that's when I realized their banner Og da gikk det opp for meg at bannerne, wasn't an encouraging saying, det var ikke bare for å si noe oppmuntrende. it was true. Det var en sannhet. Jesus had become Lord of the entire community. Og Jesus hadde blitt herre over hele byen. And as we got into town, you could hear the worship. Og når vi kom der inn i byen, så kunne vi høre lovsangen. There were 14 evangelical churches, Det var 14 evangeliske menigheter der. and they were just worshiping day and night. You could hear it all day long. Og de priste Gud hver dag og hver natt. So we parked our bus and we got out to walk around. Så vi parkerte bussen og vi gikk ut og vi gikk rundt. And we went to the market. Og vi gikk inn i markedet. Because on Saturdays, all the farmers would bring their produce to the market. Fordi på lørdager så tok alle bøndene med seg sine produkter til markedet. So these big Mercedes trucks were coming down the street, Så disse store Mercedes-bussene kom nedover gata. filled with vegetables, Og fylt opp med grønnsaker. giant vegetables, Store grønnsaker. because the Lord had literally healed their land. Fordi Herren hadde virkelig helbredet landet deres. Now, these were poor Guatemalans Dette var fattige guatemalere driving giant Mercedes-Benz trucks. som kjørte disse store Mercedes-Benz-bilene. And they had stickers on their windows Og de hadde klistremerker på vinduene. and on the bumpers, Og like all bakpå over the trucks, støtfangerne. just worshiping Jesus. Og hele Jesus is bilen Lord. var til lovsang Just for worshiping Herren. the Lord. And then in the back of the truck, Og på bakdelen av bilene it was piled high with giant carrots and radishes and everything. så var det hauger med store gulrøtter og reddiker og alt mulig. You could see the fruitfulness of the presence of God. Du kunne si fruktbarheten av Herrens nærvær. So the carrots Så gulrøttene are this big around, så er så digre rundt, and they're about that long, og så lange. and there's like thousands and thousands of them. Og det var tusenvis av dem. And they would bring them to the market on Saturday Og de tok dem med til markedet på lørdagene and sell their vegetables. for å selge grønnsakene. But now they're selling their vegetables all over Central America Men nå selger de også grønnsakene over hele Sentral-Amerika, because there's so many. for det er så mye. And then the other thing that had happened in Almalonga, Og det andre som skjedde der i Olmalonga, the 4 jails had closed alle fengslene hadde stengt, because there was no more crime. for det var ikke noe mer kriminalitet. And so they took a city block. Så de tok da et boligområde eller It was et a hus huge area. It used to be the jails. som pleide å være fengslene. And it's where they now put all their vegetables. Og det var der de nå lagret alle And they grønnsaker. call it the Hall of Fame. Og de tok og kalte det berømmelsens It's hard to Hall of explain Fame. this. But you walk into the Hall of Fame, Og du gikk da inn i denne Hall of Fame, and there's piles of giant vegetables. og det var hauger av store grønnsaker. And it blows your mind. Og det er helt så du ikke kan tro det. Because your mind looks at the giant carrots. Fordi du ser på de store Or a gulrøttene, head of lettuce, eller et stort salathode, this big around. som er så stort. I have a picture of me holding a head of lettuce under my arm. Jeg har et bilde hvor jeg holder et sånt salathode under armen. I could hold 1 carrot and 1 head of lettuce in 2 arms. Jeg kunne holde en gulrot og et salathode i So armen. your mind looks at the vegetables and you say, that looks like a carrot. Og du ser på grønnsakene, og du ser at det ser ut som en And your brain gulrot. says, no, that can't be a carrot. That's not Men a så normal sier carrot. hodet ditt, nei, det kan da ikke være noen gulrot. It's a redeemed carrot. Det er en forløst gulrot. It's what God has in mind. Det er det som Gud har i sine tanker. It's how God created it in the beginning. Det var slik Gud skapte den i begynnelsen. Sin
Synd has corrupted humanity, har ødelagt has menneskeheten corrupted the land. og har også ødelagt landet. And Romans 8 Og i Romerne 8 says that creation is what? så, It's groaning så står det at hele skapelsen sukker under the weight of sin. under vekten av synd. But it's also waiting for something. Men den også venter på noe. It's waiting for liberation. Den venter på frigjøring. It's waiting for the sons of God, the sons of glory. Den venter på Guds sønner. So when sin is replaced by the forgiveness and the presence of Jesus, Så når synd blir byttet om med Jesu tilgivelse, everything that was corrupted and held in bondage to sin da blir alt som var ødelagt og holdt i fangenskap av synd, gets free. blir satt fri. People get free, Folk blir satt fri. society gets free, Og samfunnet blir satt i frihet. the land itself becomes free. Og hele landet i seg selv blir satt i And frihet. when land gets free, Og når jorda blir satt i it's frihet, like it celebrates. så er det akkurat som den feirer. And so it doesn't just become normal, Så den blir ikke bare normal, it becomes supernatural. men den blir overnaturlig. So the Lord started giving wisdom to the farmers. Så Herren begynte å gi visdom til bøndene. Their productivity increased 1,000%. Og produktiviteten deres økte 1000%. So in the valley of Almalonga, there's mountains and then there's a valley where they grow the vegetables. Så der i Almalonga-dalen, det er fjell, og så er det en dal hvor de dyrker disse grønnsakene. And you can sense the presence of God just brooding over the valley. Og du kan kjenne hvordan Guds nærvær bare hviler over denne dalen. There's like a mist. You can feel it. It's really tangible. Det er nesten som en tåke, du kan føle den, det er håndgripelig. So that experience really changed me. Så den erfaringen den forandret meg. Because I love the presence of God. Fordi jeg elsker Herrens I nærvær. love being in a meeting where the presence of God was. Jeg elsket å være på møte hvor Herrens nærvær var. I love seeing His power and His glory. Jeg elsket å se hans makt og hans ære. But it was always in an event or a service. Men det var alltid under en gudstjeneste eller en, ja. But this was different. Men dette her var noe annet. I understood that the Lord didn't want to just come to a church service. Jeg forstod det at Herren ønsker ikke bare å komme til våre He gudstjenester. didn't want to come and leave. Han vil ikke komme og så He wanted forlate, to come and He wanted to stay. men han ønsker å komme og så forbli der. And He had come to this community of people, 14,000 people, not very many. Og han hadde kommet til denne byen av mennesker, 14 000 mennesker. And then I started asking some questions. Og så begynte jeg å stille noen spørsmål. How did these people Hvordan hadde det seg at disse folkene get God to come and stay and live with them? hadde fått Gud til å komme dit og bli hos dem? God wasn't living with me in California. Gud, han bodde ikke He sammen med wasn't meg i living in our California. city. Han bodde ikke i vår by. What did they do Hva var det de gjorde to get God to come and live with them? som gjorde at Gud kunne komme og bo sammen med dem? Because the presence of God was as strong in the streets of the city Fordi Guds nærvær var like sterk i gatene der i byen as it was in the church service on Sunday morning. som den var på gudstjenesten på søndagsmorgenen. Everybody wants God to come to church, Alle ønsker at Gud skal komme til but kirken. God wants to go to the city. Men Gud, han ønsker å gå ut i byen. And we have to understand what He's looking for Og vi må forstå hva han ser etter. and how to prepare the way for Him into the community. Og hvordan vi kan forberede veien for han inn i samfunnet. When Almalonga was documented, Da Almalonga var they made a video about it. så lagde de en video om det. You can go online, just Google Almalonga, Guatemala, you can see it. Du kan se det på YouTube. Du kan bare google Almalonga, og så ser du videoer om det. Millions of people have seen that video. Millioner av folk har sett den videoen. What happened in the Western world, Det som skjedde i den vestlige verden. places like Europe and the United States, Australia, I Europa, USA og Australia. we got very excited about what God was doing. Vi ble veldig opprømt over hva Gud gjorde. And we wanted God to come and live in our cities as well. Og vi ønsket at Gud skulle komme og bo i våre byer også. But we didn't understand the process. Men vi forstod ikke prosessen. And we liked our own ways. Og vi ønsket å gjøre det på vår egen måte. And we were very impressed with our own programs.
Og vi var veldig imponert over våre egne programmer. These guys have been on the journey, haven't you? Disse her har vært på den reisen. I can tell. So we wanted God to come, Så vi ønsker at Gud skal komme. but we wanted him to come our way, Men vi vil at han skal gjøre det på vår måte. and we wanted to manage him. Og vi vil styre ham. Because we had a value system from the world, not from the kingdom of God. Fordi vi har et verdisystem fra verden og ikke fra Guds So we kongerike. wanted to be in charge. Så vi vil ha styringa. We wanted our name to be on it. Vi vil at våre navn skal være på det. We wanted to become successful because of his presence. Vi vil bli suksessrike på grunn av hans We nærvær. wanted our church to grow. Vi vil at våre menigheter skal vokse. So a lot of people wanted transformation, Så mange mennesker ønsker en forandring. but they weren't wanting God's idea of transformation. Men de vil ikke at det skal bli gjort på Guds måte. They wanted to be strong De vil være sterke instead of being weak. i stedet for å være svake. They wanted to be successful Vi vil være suksessfulle instead of not having a reputation. i stedet for å ikke ha noe reputasjon. They wanted to maintain their control De vil ta vare på kontrollen instead of surrendering. i stedet for å overgi den. And what we understand about Guatemala Og det vi forstår om Guatemala and every other transformation story og alle andre sånne forvandlingshistorier, is that God only does it his way, det er at Gud gjør det alltid og bare på sin måte, according to his word, i henhold til sitt ord and according to his kingdom value system. og i henhold til sitt kongerikets verdisystem. So in the first 10 years of the 21st century, Så i de første 10 årene i det år 2000 God transformed maybe 2,000 communities in about 10 years. så har Gud forandret kanskje 2000 samfunn på disse 10 årene. It wasn't just Guatemala or Amalonga, Guatemala. Det var ikke bare i Onmalonga i Guatemala. God has been transforming communities all over the nations. Gud han har forandret samfunn over i alle land, Except in the Western world. bortsett fra i den vestlige verden. We have a couple of testimonies, Vi har noen vitnesbyrd, but not very many. men ikke mange. And I want to share a story from the Word tonight. Og jeg ønsker å dele en historie fra ordet i kveld. And I want to give you, I think, the best example of transformation in the Bible Og jeg vil gi dere det beste eksempelet på forvandling i Bibelen, in terms of the actual process of what God does. I henhold til den prosessen som Gud gjør. One of the other things leaders in the Western world have done, En annen ting som lederen i den vestlige verden har gjort. they think the transformation that God brings, they think the transformation process De tror at den forvandlingsprosessen starts outside in the city. begynner på utsiden i byene. They think the church is okay, De tenker det at menigheten we're good, er bra nok. Vi we just need a gode. new program, Vi trenger bare et nytt and we program. can see the sin in the city. It's easy to see. Og vi kan se synden i byene, og den er lett å se. Somebody has to fix it. Og noen må fikse opp i det. So we're going to go transform it Så vi skal gå ut og forvandle so det, God can be glorified. sånn at Gud kan få ære. And we've neglected Og vi tar ikke å tenke på the foundation at fundamentet of the church, er menigheten, the family, familien our marriages, og ekteskapene our own hearts. og våre hjerter. And I would say, especially in the United States, but maybe it's true here as well, Jeg vil si at spesielt i USA, men kanskje det også er sant her, we like to start externally, så liker vi å begynne på utsiden not internally. og ikke på innsiden. Because we think if we're busy, we must be doing something really important. For vi tenker det at hvis vi er travelt opptatt, så må vi gjøre noe veldig viktig. The busier we are, the more important we are. Og hvor mer travle vi er, jo viktigere er vi. The more programs and all the things that we're doing, it makes us feel important. Så jo flere programmer vi har, jo viktigere føler vi And oss. so we've neglected our relationship with Jesus, Så vi tar ikke vare på vårt forhold med but we think Jesus. he's going to do amazing things for our ministry. Og vi tenker det at han skal gjøre utrolige ting for vår tjeneste. And it's just not God's way. Men det er ikke Guds måte. The other thing we think Det andre vi is tenker that he's going to use important people er at han skal bruke viktige mennesker that know things, som kjenner til have ting, resources, som har penger, they have, influence. de har innflytelse. And so we've been looking at the wrong things, Så vi ser etter de feil tingene, the wrong values,
de feil verdiene the wrong type of people. og feil type mennesker. The truth is, For sannheten God does it so differently than we can imagine. Gud gjør det på en så annerledes måte enn det vi kan tenke oss. And He's never going to come into agreement with us, ever. Og han vil aldri bli enig med oss. We have to come into agreement with God. Det vi som må bli enige med ham. We have to lay down our ways. Vi må legge ned våre egne måter. We have to understand God's ways. Og vi må forstå Guds måte å gjøre det på. So this story, it really illustrates that. I'm in John chapter 4. Så denne historien virkelig illustrerer dette der i Johannes 4. It's one of my favorite stories in Scripture. It's about the Samaritan woman. Det en av mine favorittskriftsteder, og det om den samaritanske kvinnen. Jesus was traveling with his ministry team. Jesus han reiste da rundt med sitt tjenesteteam. It says in verse 2, he was, or verse 3, he left Judea, he was on his way to Galilee. Og det står i vers 3 at han forlot Judea og dro ned til Galilea. But it says he needed to go through Samaria. We'll find out why in a moment. Og så står det at han måtte da gå gjennom Samaria, og vi skal finne ut hvorfor. So it says he came to Samaria and he came to Jacob's well. Og så står det at han kom til Samaria og kom til Jakobs brønn. Now they've been traveling all day, and it says Jesus was weary from the journey. Og det står det at de hadde reist hele dagen, og Jesus han var trøtt etter So reisa. he sat down by the well. Så han satte seg ned der ved brønnen. He's with his ministry team, the disciples. Han der sammen med tjenesteteamet sitt, disiplene. Just a word about the disciples. Og bare et ord nå om disiplene. We tend to make them heroes. Vi har en tendens til å lage dem som helter. But let's just talk about them for a minute. Men la oss snakke litt om dem. They were young guys, De var unge gutter, probably 18 to 20 years old. sikkert 18-20 år gamle. They were full of zeal. De hadde masse iver, They had zero wisdom, og de hadde ingen visdom. right? They were getting in trouble with Jesus all the time. De fikk Jesus i trøbbel hele tida. They were never in agreement with what he was doing or why. De var ikke enige om det han gjorde, og hvorfor han gjorde det på den They måten. thought they joined a revolution. De trodde at de var en del av en revolusjon. They thought they were going to overthrow Rome. De trodde at de skulle ta over Romerriket. So they thought ministry with Jesus was exciting, Så de tenkte at det med å tjene sammen med Jesus var spennende. but that they had no idea why he came or what he was about to Men do. de hadde ingen idé om hvorfor han kom og hva han var i ferd med å gjøre. So they were getting in trouble with the Lord because of what was in their hearts. Så de fikk problemer med Herren på grunn av det som var i hjertene deres. So they all get up to Jacob's well. Så de kom dit alle sammen til Jakobs brønn. Jesus sits down by the well because he's tired. Og Jesus han setter seg ned ved brønnen fordi han er trøtt. And we'll find out in a moment. But the disciples go into Samaria looking for food. Og så går disiplene inn i Samaria for å se etter mat. The well was right outside the city. Og denne brønnen var like på utsiden av byen. These are young guys. They were always hungry. Disse er unge gutter, og de var alltid sultne. And they decided to go find a Burger King or something in Samaria and bring some food back. Og de bestemte seg for å gå inn og finne en Burger King eller noe annet i Samaria, og så ta med noe mat So tilbake. Jesus is at the well, and the ministry team goes into Samaria looking for dinner. Og så Jesus han sitter der ved brønnen, og tjenesteteamet hans går inn i Samaria og ser etter mat. And it says a woman of Samaria came to draw water. Og det står det at en samaritansk kvinne kom for å hente vann. Now remember, it's 6 o'clock in the evening. Og husk på det at det er klokka 6 på kvelden. Women drew water early in the morning Og kvinnene normalt de kom for å hente vann tidlig på because they morgenen. needed it all day For de trengte det to hele wash dagen. things and clean things and drink during the day. For å vaske ting og ha til drikke og forskjellige ting. But this woman was different. Men denne kvinnen var annerledes. She didn't go with the women in the morning to draw the water. Hun kom ikke sammen med de andre kvinnene på morgenen for å ta vann. Because we're going to find out in a moment she was an immoral woman, Fordi vi skal finne ut om et øyeblikk basically a prostitute. at hun var en prostituert. So she was very despised, Så hun var foraktet very rejected, og veldig forkastet very broken. og veldig knust. So she came at 6 o'clock or in the evening to get her water. Så hun kom da på kvelden for å hente So vann. she could avoid the women around the well. Så hun kunne unngå de andre kvinnene rundt So brønnen. I love this. She's in the middle of an ordinary day. Så jeg elsker det. Hun var der midt i sin vanlige She's dag. doing an ordinary thing, Hun gjør en helt vanlig ting. and she runs into Jesus at the well. Og så løper hun på Jesus der ved brønnen. And then he speaks to her. He says, "Give me a drink." Og så snakker han til henne og sier til henne, gi meg noe å drikke.
The woman is shocked, and she says, "How is it that you, being a Jew, ask a drink from me, a Samaritan woman?" Og denne kvinnen blir sjokkert, og hun spør, hvordan har det seg at du som en jøde kan spørre meg, en samaritansk kvinne, om å få vann? For Jews have no dealings with Samaritans. Fordi jødene hadde ikke noe å gjøre med samaritanerne. There was actually intense racial prejudice between the Jews and the Samaritans. Det var veldig store rasistiske fordommer mellom jødene og samaritanerne. They didn't talk to each other, De snakket ikke sammen, and men didn't talk to the women, og mennene de snakket ikke med kvinnene, especially a prostitute. og spesielt ikke So prostituerte. she goes to get water, and there's a Jewish man sitting there, and he asks her for a drink of water. Og hun kommer dit for å hente vann, og så sitter en jødisk mann der, og han spør henne om å få vann. And she says, "Why are you talking to me?" Og hun spør Jesus, hvorfor snakker du til meg? Jesus answers and says, "If you knew the gift of God, Og Jesus svarte henne og sa, hvis du visste den Guds gave, and who it is that's asking you for a drink, you would have asked him, og visste hvem som spurte deg om å få noe å drikke, så ville du spurt han. and he would have given you living water." Så ville han gitt deg levende vann. She's thinking, "What? Og hun tenker, hva? What's living water?" Hva levende vann? She has no idea what that means, Hun skjønner ikke hva det kan bety. but I think it provoked a thirst in her heart. Men jeg er sikker på at det forårsaket en tørst i hjertet hennes. So she says, "Sir, you have nothing to draw with, and the well is deep. Where are you going to get that living water?" Og hun sier at, Herre, du har jo ikke noe å ta opp vannet med, og brønnen dyp. Hvordan kan du få tak i det levende vannet? So she's curious. Så hun She's nysgjerrig. responding. Han svarer. She says, "Are you greater than our fathers who gave us the well? Og hun svarer, du større enn våre fedre som ga oss denne brønnen? Then Jesus says something even more interesting. Og Jesus sier noe som enda mer interessant. "Whoever drinks of this water will thirst again. At hvem som helst som drikker av dette vannet vil bli tørst igjen. But whoever drinks of the water that I shall give him Men den som drikker av det vannet som jeg skal gi ham, will never thirst. vil aldri tørste. But the water that I shall give him Men det vannet som jeg skal gi ham, will become in him vil bli i ham. a fountain of water En fontene av vann springing up into everlasting life." som springer fram til et evig liv. She's thinking, "What are you talking about?" Og hun tenker, hva i alle dager er det du snakker om? She's thirsty. She's thirsty. Hun er tørst. And he's talking about something that will not only quench her thirst, Og han snakker om noe som ikke bare vil stille but tørsten, change who she is when she drinks it. men også forandre hvem hun er når hun drikker det. There's a promise, there's an invitation from the Lord. Det er et løfte og en invitasjon fra Herren. And it's interesting that they're talking, they're continuing their conversation. Og det er interessant at de fortsetter sin samtale. I think because she was so desperate, Jeg tror at hun var så desperat. she was so broken, Hun var så brutt. so full of shame, Hun var så skamfull. so condemned, so rejected. Så forkastet. She had nothing to lose. Hun hadde ingenting å miste. So the Lord is promising this amazing thing. Så Herren, han lover henne det største her. He's inviting her, isn't he? Han inviterer henne. He touched the thirst of her soul. Han rører ved tørsten i hennes sjel. So she says, "Sir, give me this water that I may not thirst or come here to draw again." Og hun sier det, Herre, gi meg dette vannet så jeg aldri skal tørste eller komme hit for å ta opp vann igjen. So she takes the bait, Så hun tar det agnet. right? She wants the water. Hun ønsker det vannet. And then Jesus does something really kind of crazy. Og så gjør Jesus noe som er litt sprøtt. He says, "Go call your husband and come here." Gå og hent mannen din og kom tilbake. Why did he say that? Hvorfor sa han det? She must have been thinking, "What are you talking about? Og hun måtte ha tenkt, hva er det du snakker You om? asked me for a drink of water. Du spør meg om å få Then noe you å said you drikke, had living water. og så sier du at du har And it levende would vann, do all these things in my heart." og det vil gjøre alt dette And then her I i said, hjertet. "Yes, give me the water." Og så sier jeg, ja, gi meg We're dette talking vannet. about water. Vi snakker jo om Why vann. are you talking about my husband? Hvorfor snakker du nå om mannen min? Now, she didn't know he knew who she was. Hun visste ikke at han visste hvem hun var. So she could have very easily gotten offended Så hun kunne veldig lett ha blitt fornærmet. because she knew who she was. She knew about her life. For hun visste jo hvem hun var. Hun visste hvordan liv hun hadde. She could have said, "Hey, I don't know why you're wanting to meet my husband, Hun kunne ha sagt, jeg skjønner jo ikke hvorfor du vil møte mannen min. but I'm out of here. Men I'm done. jeg er ferdig nå. Get your own water. I'm going home." Ta opp ditt eget vann, jeg går hjem. What did Jesus do?
Men hva gjorde Jesus? He met her by the well. Han møtte henne der ved brønnen. He started provoking her spiritual thirst. Han begynte å provosere hennes åndelige tørst. Right? He reached out and just hooked her heart. Han strakte seg fram og grep fatt i hjertet hennes. And he drew her close. Og han dro henne nær. Because he touched the thirst. Fordi han rørte ved tørst. The thirst that was underneath all of the brokenness. Den tørsten som var under all hennes nedbruddhet. All of the rejection. All hennes forkastelse. He went around all of the wrappings, all of the self-protection. Og han gikk rundt all hennes selvbeskyttelse. And he touched her heart. Og han rørte ved And hennes when she hjerte. said yes, Og da hun sa ja, he just went into a deep place. så gikk han inn i et dypt sted. He went straight to the source of her pain. Og han gikk direkte inn i kilden til hennes smerte. Now the Lord will do this to us. Og Herren vil gjøre dette mot oss. Have you ever had the Lord do that to you? Har du allerede latt Herren gjøre det? It's frustrating, isn't it? Det er veldig You're herlig. having a nice devotional time with Jesus. Du har en herlig stille stund med You're Jesus. talking about revival or all important things. Dere snakker om vekkelse og alt det viktige. All the things you're doing for God. Alle de tingene du gjør for Gud. And all of a sudden he says something to you so shocking. Og så plutselig sier han noe til deg som sjokkerer. Like, I want to talk to you about your attitude. Og så sier han, jeg vil snakke med deg om den holdningen du har. Or I want to talk to you about this thought that you have. Eller jeg vil snakke med deg om de Or tankene du har. sin in your life. Eller den synd i Or this livet ditt. offense. Eller at du har følt deg fornærmet. And he goes around the important things that you want to talk about. Og han går rundt de viktige tingene som du ønsker å And he snakke goes om. straight for your heart. Og han går rett inn etter hjertet And we ditt. have a choice when he does that. Og vi har et valg når han gjør det. We can say no. Vi kan si nei. I don't want you to go there. Jeg vil ikke at du skal That's komme not dit. safe. Det er ikke trygt. You know how we can close up parts of our heart to the Lord? Dere vet hvordan vi kan stenge hjertet vårt til There's places we Herren. feel safe talking to the Lord about. Det er emne vi føler oss trygge å snakke med Herren om. And then there's wounds, Og så er det sår. places that are not safe, Og steder som ikke er trygge. or disappointment, Eller skuffelser. things we don't want to talk about. Ting vi ikke ønsker å snakke om. And we can put up a wall, self-protection. Og vi kan lage en vegg av selvbeskyttelse. And we can reject the invitation from the Lord. Og vi kan forkaste den invitasjonen Herren kom med. This was so shocking what he said, Det var så sjokkerende for henne det han sa. because she knew the life she'd been living. Fordi hun kjente til det livet hun hadde But levd. I think she was so desperate. Men jeg tror at hun var så desperat. I think she felt the living water, Jeg tror hun følte det levende vannet. and she had nothing to lose. Og hun hadde ingenting å There was miste. nobody else coming into her life that was going to deliver her. Det var ingen andre som kunne komme inn i livet hennes og frigjøre henne. Her life was determined. She had no other hope. Hennes liv var ferdig. Hun hadde ingen andre håp. So she doesn't run. Så hun løp ikke. She doesn't protect herself. Hun beskyttet ikke seg selv. But she doesn't really tell the truth either. Men hun fortalte ikke heller hele sannheten. She says, oh, I have no husband. Hun sa, og jeg har ingen mann. And Jesus said, yeah, you told the truth. I have no husband, for you have had 5 husbands, and the one whom you have now is not your husband, and that you spoke truly. Og Jesus sa, du har fortalt meg sannheten. Du har ingen mann nå, og du har hatt 5 stykker. Så der sa du sannheten til meg. So now she's really in trouble. Og nå har hun problemer. Now she knows Nå vet hun that he knows at han vet who she is. hvem hun er. He knows about her life. Han kjenner til He livet knows about hennes. her pain. Han kjenner He til knows about smerten, her shame. til skammen He knows the disappointment. og til skuffelsene. He sees her. Han ser henne. Beyond all the brokenness, he sees her. Han ser henne over all nedbruddhet. And she still didn't run. Og hun løper ikke sin vei. She says, sir, I perceive you're a prophet. Og hun sier, Herre, jeg tror du er en So profet. she's starting to understand this is not a normal guy. Så hun begynner å forstå at dette er ikke en normal mann. Just a note. This conversation in John Denne samtalen i Johannes is the longest recorded conversation Jesus has with anybody in the New Testament. er den lengste samtalen som er skrevet ned i Det nye testamentet som Jesus hadde. This tells us a lot about who Jesus is. Det forteller oss masse om hvem Jesus er. The longest conversation Jesus has was not with John the beloved. Den lengste samtalen Jesus hadde var ikke med Johannes den elskede. It wasn't with a
a Pharisee or a scribe in the temple. Ikke med en fariseer eller en skriftlærd i tempelet. It was with an immoral Samaritan woman. Det var med en umoralsk samaritansk strikes. kvinne. 3 strikes against her. 3 ting som gikk imot henne. He valued her Han ga henne verdi, because he could see who she was. fordi han kunne se hvem hun var. So the conversation continues, Så samtalen fortsetter. and she starts talking about worship. Og så snakker hun om å lovprise. And I don't know why. I don't know if she was just stalling, just trying to change the subject. I don't know. Jeg vet ikke hvorfor, om hun bare skal bytte samtaleemne eller hva det var. But Jesus says, "Woman, believe me. Men Jesus sier, kvinne, tro The meg. hour is coming Tiden er kommet. when you're not going to worship on the mountain or in Jerusalem. At dere ikke skal tilbe hverken på fjellet eller i Jerusalem. You worship what you do not know. Dere tilber det dere ikke kjenner. We know what we worship, for salvation is of the Jews. Vi kjenner til det vi tilber, fordi frelsen kommer fra jødene. But the hour is coming, and now is, Men timen er kommet, og den er nå. when the true worshipers will worship the Father in spirit and truth. Da de sanne tilbedere skal tilbe Faderen i ånd og sannhet. For the Father is seeking such to worship him. For det er slike tilbedere Faderen søker. Go back to verse 4. Og gå tilbake nå til vers 4. Why did Jesus need to go through Samaria? Hvorfor måtte Jesus gå gjennom Samaria? Because the Father was seeking true worshipers. Fordi Faderen lette etter sanne tilbedere. Do you see it? Ser dere det? Who did he find at the well? Hvem var det han fant der ved brønnen? Jesus was looking for a true worshiper. Jesus, han var på utkikk etter en sann tilbeder. You say, what are you saying? She was a prostitute. She was an immoral woman. Hva er det du sier? Sier du hun var jo en prostituert og en immoralsk kvinne? On the outside she was. Ja, på utsiden var hun det. But on the inside, Men på innsiden there was a worshiper. så er det en tilbeder. In the midst of her brokenness and shame, Og til tross for hennes nedbruddhet og skam, the Father was seeking her så søkte Faderen etter because henne. he could see what was on the other side, or on the inside of the brokenness and the shame and the rejection. For han kunne se det som var på innsiden, bakom skammen og nedbruddheten. He says, God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth. Han sier at Faderen er ånd, og den som skal tilbe ham må tilbe i ånd og sannhet. He's teaching her. Han lærer henne. The woman said to him, I know that Messiah is coming. She'd heard about the Messiah. Og så sier kvinnen til han, jeg vet at Messias skal komme. Hun hadde jo hørt om Messias. And she says, when he comes, he will tell us all things. Og når han kommer, så vil han fortelle oss alle ting. She had a measure of faith, didn't she? Hun hadde et mål av tro, hadde hun She ikke? knew something. Hun visste noe. And she knew when he came, there would be hope for her. Og hun visste det at når han kom, så ville hun få håp. And then Jesus does something amazing. Og så gjør Jesus noe utrolig. He reveals himself to her. Han åpenbarer seg selv for He henne. says, I who speak to you am he. Han sier det at jeg som snakker til deg er han. I could be wrong, but I think Jesus only did that, was it 3 times in the Gospels? Jeg kan ta feil, men jeg tror at Jesus bare gjorde det 3 ganger. Most of the time, he was telling people, don't tell anybody who I am. For de fleste gangene så sa han til folket, ikke fortell noen om hvem jeg er. So one of the times he reveals who he is Så en av gangene som han åpenbarer hvem han er, to a prostitute at a well. er til en prostituert der ved brønnen. It tells us a lot about who he is. Det forteller oss mye om hvem han er. It tells us what he's looking for. Det forteller oss hva han ser etter. And we need to look for what he's looking for. Og vi må se etter det han ser etter. Okay, transition in the story. Og så tilbake til historien. So Jesus is having this amazing encounter with this woman. Så Jesus har dette fantastiske møtet med denne kvinnen. She meets Jesus. Hun trenger Jesus. And at this point, the disciples came back. Og på dette punktet så kommer disiplene tilbake. So they've come back from the city with their Burger King or wherever they found to eat. Og de kom tilbake da fra byen med sin Burger King eller hva det var de hadde funnet. And it says they marveled. In other words, they were in shock. He was talking with a woman. Og det står det at de var sjokkert over at han snakket med en kvinne. And yet, this time, they didn't blow it. Men denne gangen så tok de They på... had a way of saying stupid things. De pleier jo å si ofte dumme ting. So they didn't say anything. They didn't say, what do you seek, or why are you talking with her?
De sa ikke hva er det du søker, eller hvorfor snakker du med? I mean, imagine their shock. Men tenk på sjokket de fikk. They leave for an hour. De gikk og var borte en time. They leave Jesus by the well for an hour. De forlater Jesus der ved brønnen i en time. They come back with dinner, and he's talking to a prostitute. Og de kommer tilbake med middagen, og så snakker hun A Samaritan prostitute. A woman. Samaritansk kvinne. They would have been shocked. They would have been indignant. They would have been very, very offended. De ville være veldig sjokkert over dette. So the woman Og så kvinnen. drops her water pot. Remember, she came looking for water. Dere husker at hun kom hit for å hente vann, og hun setter fra seg vannkrukka So sin. when the disciples come back, she drops her water pot. Så når disiplene kommer tilbake, så tar hun og slipper ned vannkrukka sin. She doesn't need the water pot anymore. Hun trenger ikke vannkrukka igjen. She's just become the water pot. Hun har blitt til vannkrukke. She took a drink of the water. For hun tok og drakk av It's vannet. now become living water flowing out, right? It's starting to flow in her. Det er nå blitt til levende vann som begynner å renne gjennom henne. So she drops her water pot. Så hun legger ned vannkrukka. This is the craziest thing. Og dette er det mest merkelige. She runs back into the same city Hun løper tilbake i den samme byen that the ministry team just left. som dette tjenesteteamet akkurat har And forlatt. she holds her first evangelistic crusade. Yes. Og hun holder sitt første evangelistiske korstog. That's so crazy. Det er jo helt sprøtt. So the ministry team goes into Samaria. Så dette tjenesteteamet går inn i Samaria. They're only thinking about food. De tenker bare på mat. They leave Samaria with their food. They come back to Jesus. De går ut av Samaria med maten sin og kommer The prostitute til Jesus. Og now goes back into the same city. Hun går tilbake inn i den samme byen. She gathers the men of the city. Hun samler mennene i byen. Now, she could have gathered her girlfriends. Hun kunne jo ha You samlet know, bare you won't believe what just happened to me at the well. og kunne fortalt, jeg vet ikke hva som har skjedd med They meg. would have listened to her. Og de ville jo ha hørt på henne. That's not what she did. Men det var ikke det hun I don't think the men of that city had ever been to a meeting with the prostitute. Jeg tror de mennene i den byen aldri hadde vært på et møte med en prostituert. They all knew who she was. De visste alle hvem hun var. But she came to the city and she said, this was her message. Men hun kom dit inn i byen og hun sa, og dette var budskapet. Come see a man who told me all the things I ever did. Kom og møt denne mannen som har fortalt meg alt det jeg noen gang har gjort. That's really vulnerable. Det er å være svak. So she goes into the city, she gathers the men, meeting the leaders, Så hun går inn i byen og så samler hun mennene og møter disse lederne. and she says, come see a man who basically told me all about my sin. Og hun sier, kom og se denne mannen som har fortalt meg alt om synden min. And then she says something shocking. Og så sier hun noe sjokkerende. Could this be the Christ? Kunne dette være Kristus? Could this be the Messiah? Kan dette være Messias? Now imagine the men. Og tenk på mannen. Here comes the prostitute. Everybody knows who she is. Her kommer den prostituerte, og alle vet hvem She hun er. calls a meeting with the leaders of the city. Hun innkaller lederne i byen til et møte. And she says, come meet a man who told me all I ever did. Og så sier hun, kom og møt en mann som har fortalt. I think I just met the Christ at the well, at Jacob's well. I just met the Messiah. Jeg tror jeg har akkurat møtt Kristus Messias ved Jakobs brønn. Why did they go? Why did they follow her back to the well? Hvorfor gikk de etter henne tilbake til brønnen? They could have easily said, woman, you are out of your mind. De kunne veldig lett ha sagt, nei, men det er galskap, kvinne. If the Messiah was anywhere near Samaria, we would know about it. Hvis Jesus var i nærheten av Samaria, He så would ville have come vi to visst us, det. of course. Han ville jo komme til oss. We're the men. Vi er mennene. We're important. Vi er We're the viktige. religious leaders. Vi er de religiøse We lederne. really doubt that he would meet with you around a well. Vi tviler da virkelig på at han ville møte med deg der ved brønnen. Here's what I believe. Og her er det I can't prove it. Jeg kan ikke bevise det. But there is something about this woman Men det er noe med denne kvinnen that compelled those leaders to follow her back to the well. som overbeviste de lederne til å være med henne tilbake til The brønnen. key is in her message. Og nøkkelen er her i budskapet. Her message wasn't about the Messiah coming. Og budskapet var ikke om at Messias kom. Her message was, he knew about my sin. Budskapet He var knew about all the husbands. han He kjente knew til about my brokenness.
all min synd, alle menn jeg har hatt, all min nedbruddhet. But do you realize for her to be able to say that to them, Men de skjønte det at for at hun kunne si det til dem, there was no more shame. så var det ikke noe mer There straff. was no more brokenness. You Det var see? ikke noe She mer. was so affected by her encounter with Jesus. Hun hadde blitt så berørt She av was sitt so møte med free. Jesus. Hun var blitt så She fri. didn't care what they thought. Hun brydde seg ikke noe lenger She om hva didn't de care what they tenkte. knew. Hun brydde seg ikke om hva de visste. She didn't care if they came or not. Hun brydde seg ikke She om was de free. kom eller ikke, for hun var fri. And I think she was full of the glory of God. Og jeg tror at hun var full I av think Guds when they herlighet. saw her, Jeg tror at da de så henne, they saw the encounter at the well. så de møtet der ved brønnen. In the meantime, back to the ministry team. Og så tilbake til min tjenestetime. So while she's ministering to the leaders of Samaria, her first message, Da mens hun tjenestgjør for lederne i Samaria, det var hennes første budskap. back to the disciples. Og så tilbake til disiplene. In the meantime, the disciples said to Jesus, Rabbi or teacher, eat something. Og samtidig så sa da disiplene til Jesus, Rabbi, spis noe. See, this is all they're thinking about. They're hungry. Dette alt det de tenker på. They've missed the entire encounter with Jesus. De sultne, og de har gått glipp av hele dette møtet med So while Jesus. she's in the city, Så mens hun i byen, they're trying to get Jesus to eat. så prøver de å få Jesus til å spise. He said, I have food to eat with which you do not know. Og Jesus sier, jeg har mat å spise som ikke dere kjenner til. They should have known they were in trouble, but they didn't get it yet. De burde ha forstått at nå hadde de problemer, men de forstod det ikke ennå. And they said, so the disciples said to one another, well, did somebody else bring him something to eat? Så sa disiplene til hverandre, var det noen andre som kom med mat til ham? They are in the flesh, they're not in the spirit. De i kjøttet, de ikke i ånden. They're thinking about their stomachs, not what the Lord is doing. De tenker bare på magene sine og ikke hva Herren gjør. So they get a lesson from Jesus. Så de får da en undervisningssesjon fra Jesus. Jesus said, my food is to do the will of him who sent me. Jesus sier at min mat å gjøre hans vilje som har sendt meg. Do you not say there are 4 months and then comes the harvest? Sier ikke dere at det 4 måneder og så kommer en høst? Behold, I say to you, Hør, jeg sier til dere, lift up your eyes løft opp øynene and deres look at the fields, og se på markene, for they are already white unto harvest. for de allerede hvite til høst. Burger King, guys, you missed it. Dere gikk glipp The av det. harvest was white in Samaria and you completely missed it. At markene var hvite i Samaria, dere gikk glipp av They det. couldn't see De kunne ikke se the harvest høsten, because they hated Samaritans. fordi de hatet samaritanerne. Remember they were trying to pass through Samaria another time? Husk på at de prøvde å gå gjennom Samaria en annen gang. John offered to call down fire from heaven. It's hilarious. Og Johannes Remember? han sa, skal jeg kalle ned ild fra himmelen? Again, they're young men full of zeal and zero wisdom. Disse mennene var fulle av iver og hadde ingen visdom. And so he offered to, they were so offended with the Samaritans. Så de var hadde et så dårlig forhold til disse John said, should samaritanerne. I just call down fire on all the Samaritans? Skal jeg bare kalle på ild over disse samaritanerne? As if he'd ever done that before, you know? Akkurat som han noen gang hadde I just think it's so funny. So they were in Samaria, but they didn't like the Samaritans. Så de var der i Samaria, men de likte ikke samaritanerne. So they couldn't see the fields that were white. Så de kunne ikke se disse markene som var hvite til They høst. came and they saw the prostitute. De kom og de så den prostituerte. They didn't like her either. De likte ikke henne heller. I did a study once in the Gospels Jeg studerte en gang evangeliene of every interaction between Jesus and his disciples. om hver gang Jesus møtte med disiplene sine. The disciples rebuked every single person that Jesus tried to minister to. Og at disiplene gikk imot It's the hver truth. person som Jesus It's prøvde the å truth. It's the betjene. truth. They didn't like crowds. De likte ikke They didn't like people folkemengder. touching him. De likte ikke at They folk didn't want to rørte ham. provide lunch. De ville ikke at They didn't like blind Bartimaeus crying out. de likte ikke han. They didn't like Zacchaeus inviting him for dinner. They didn't like anybody. De likte ikke noen av dem. They did not know what Jesus came to do. De kjente ikke hva Jesus kom for å gjøre. They wanted to overthrow the Roman government. De hadde bare som mål å styrte det They wanted him to romerske. become king.
og ville at han skulle bli konge. He came to seek and save that which was lost. Men han kom for å søke og frelse He det came som to var find the fortapt. broken and heal them and deliver them. Han kom for å finne de som var nedbrutte og for å lege dem. og The, sette dem the fri. ministry team just had no idea what Jesus was wanting to do. Men tjenesteteamet hadde ingen idé om hva Jesus var i ferd med å gjøre. Just a note, they did get it Men til slutt så fikk de taket på det. after the cross. Etter korset. The guys in the book of Acts look totally different. De guttene vi møter i apostlenes gjerninger er helt forandret. And I would just say it's the same for us. Og det er det samme. Right? We're totally different after the cross than we are before the brokenness, right? Vi også blir totalt forandret etter korset. So they missed the opportunity. Så de gikk glipp av hele muligheten. In verse 39 it says, many of the Samaritans of that city believed in him because of the word of the woman who said, he told me all that I ever did. Og i vers 39 står det at mange av samaritanerne i den byen kom til tro på ham på grunn av kvinnens ord. So just some lessons from this story. Så dette er lærdommen fra historien. I believe Jesus is looking for true worshipers. Jeg tror at Jesus ser etter sanne tilbedere. I believe they're out in your city. Jeg tror at de finnes i byen And I deres. believe God wants to give you eyes to see them. Og jeg tror at Herren vil gi dere øyne sånn at dere kan se dem. We can't be offended by how they look, Vi kan how ikke, broken they are. ta det ille opp hvordan de ser ut eller hvor nedbrutte de er. The people the world despises are probably the people Jesus is looking for. De folkene som verden har forakt for er de folkene som Jesus ser etter. When we find them, Når vi finner det, we want to invite them to come see the man da skal vi invitere dem og si, kom og se denne mannen that we encounter. som vi har møtt. So our message to the broken of the city Så budskapet vårt til de nedbrutte i byen isn't a polished, sermon. er ikke en polert tale. The best evangelistic message you have Det beste evangelistiske budskapet du har is that God told you all the things you ever did. er at Gud har fortalt deg alt det du noen gang It's har your gjort. testimony. Det er ditt vitnesbyrd. If it didn't work for you, why do we tell so many other people to come and meet him? Hvis det ikke virka for deg, hvorfor skal du da fortelle noen andre om at de skal komme og The møte ham? lost do not want a polished message. De fortapte vil ikke ha et polert budskap. They want an encounter. De vil ha et møte. So we encounter Jesus, Så når vi møter Jesus, then we can have eyes to see the other broken and the other hurting. da får vi øyne sånn at vi kan se de andre And nedbrutte then og we de can- andre som We har can det. invite them back Og vi kan invitere dem tilbake to come meet a man. og for å komme og møte en mann. But we want to make sure that the man is here when they come to meet him. Men vi må forsikre oss om at mannen er her når de That's kommer a for å real møte. problem right now in the church. Og det er ofte problemet i We're menigheten. trying to invite everybody to come to church. Vi vil at alle skal komme hit til menigheten. There's no man. Men det er ingen mann. There's no encounter. Det er ikke et So they're møte. like, what's the big deal? Så da spør de, hva er dette her? The world is much more exciting. Og verden er jo mye mer fristende. On a personal note, Og så et personlig notat. This is how the process works in transformation. Og dette er prosessen for å forandre. It's not something you go out and do out to a community. Det er ikke noe du går og gjør ute i samfunnet. Jesus didn't start a ministry campaign in Samaria. Jesus han begynte ikke en tjenestekampanje der i Samaria. Right? He didn't go big and external. Han gikk ikke ut stort og på utsiden. He touched the heart and life of one prostitute. Han rørte ved livet til en prostituert. And then she went out Og så gikk hun ut and led the city to Jesus. og ledet byen til Jesus. Literally, the city of Samaria was saved and transformed. Det var sånn byen Samaria ble frelst. So brokenness is part of the journey of transformation. Så nedbrutthet er en del av reisen av forandring. To the degree Til den that we allow the Lord, at vi tillater Herren to go to those places in our own hearts, å gå inn i de stedene i våre egne to hjerter heal us, for å helbrede oss, to show us who we are, for å vise oss hvem vi er. then we become the message. Og da blir vi budskapet.
she became a fountain of living water, didn't she? Hun ble en fontene av levende vann, ble hun ikke? And then she just poured out living water wherever she went. Og så kunne hun bare la det levende vannet flyte ut hvor enn hun gikk. But that means her well had to be clean Men det var, men and filled hennes brønn måtte være with ren og living water. fylt med levende vann. The problem we have in the church Problemet vi har i menigheten is our wells are plugged up. at våre brønner stoppet opp. That's actually a tactic of war in biblical times. Det en taktikk av krigføring i Bibels tid. Because you could only survive from one well to another when you would go on a journey. Fordi du kunne bare overleve fra en brønn til en annen når du var på Because you reise. had to have water for yourself and for your animals. For du måtte ha vann for deg selv og for dyra dine. So sometimes the enemy would come and stop up the wells with rocks. Og så noen ganger da ville fienden komme og fylle brønnene med steiner. So that you couldn't water your animals and you couldn't survive. Sånn at du ikke kunne gi vann til dyra dine og du kunne ikke overleve. That's what the enemy does to us. Og det det også fienden gjør med oss. He takes rocks Han tar steiner of sin, av synd, disappointment, skuffelse, rejection, forkastelse whatever, og hva som and he helst. puts them in our hearts. Og han putter det i hjertene våre. And after we've been saved for years, Og etter at vi har vært frelst i årevis, we've been through life for a while, og vi har vært gjennom livet for en our stund, wells get filled with dirt and rocks and debris. og så blir brønnene våre fylt med møkk og steiner, And there's no more living water flowing. og det ikke noe mer levende vann som This flyter. is true of the church. Og dette sannheten om The menigheten. city is waiting for a drink of living water, For byen venter på å drikke av det levende vannet, and the well of the church is plugged up. It's Men- stopped up. mens brønnene i menighetene blitt stoppet igjen. So our water is stale. Så vårt vann blitt It's ødelagt. not refreshing. Det ikke It's forfriskende, for sure not pouring out like a fountain. og det absolutt ikke som en fontene. Som Transformation has to start inside the church. Så forandring må starte inni menigheten, Inside our homes, inni inside our hjemmene families, våre, inni familiene inside our våre, hearts, inni hjertene våre, until we become a fountain of living water again. helt til vi blir til en fontene av levende vann. So the personal transformation process Så den personlige forvandlingen is how we prepare for a corporate transformation process. det på den måten vi forbereder oss for en menighetsforvandling. But this is the part that everybody's avoiding. Men det den delen som alle unngår. This is the part that nobody wants to do. Og det delen som ingen ønsker å gjøre. They want God to touch the city, but they want him to avoid them. De ønsker at Gud skal berøre byen, men de vil ikke at han They skal want the komme water til in det. a jug so they can just go pour it on somebody, right? De vil ha vann i en mugge, så de kan bare gå og øse det ut over noen. And that's not what God ever wants to do. Men det ikke på den måten Gud ønsker å gjøre det. He wants us to become a fountain of living water. Han vil at vi skal bli en fontene av levende vann. So there's so many levels of application in this story. Så det så mange nivåer av å ta denne historien på alvor. But I believe a church like this Men jeg tror at en menighet som becomes a denne, prophetic picture som har et profetisk bilde, of the well of encounter for the city. som som et profetisk bilde av en brønn med et møte for denne byen. So you cultivate the well. Så dere må ta vare på brønn. You make sure there's a man sitting at the well. Og dere må være, Right? That's what you're cultivating in prayer. dere må være sikre på at det You sitter make en sure mann his der ved presence brønnen. is here. Og dere tar vare på brønnen da gjennom bønn og, og sørger for at hans nærvær der. And then when you invite people to come get a drink, Og når dere så inviterer folk til å komme her come meet a man, og drikke og møte ham, they will have an encounter with Jesus så vil de ha et møte med at Jesus the well of the church. der ved menighetens brønn. That's what the Lord is wanting to do. Det Herren ønsker å gjøre. And I believe this church is a well for the city. Jeg tror at denne menigheten en brønn for byen. So, application. Så hvordan skal vi bruke det? What are the things that are covering your hearts? Hva det som dekker hjertet ditt? Self-protection, the things that you're covering on your hearts. De tingene som du bruker for å beskytte deg selv.
that are protecting you, som beskytter deg, or ways that you're telling the Lord, no, don't go there? eller måter du forteller Herren nei, ikke kom hit, Or what are the rocks that have found themselves have gotten into your well? eller hvilke steiner har fylt opp brønnen din. These are the things we have to deal with before the Lord. Det disse tingene vi må ta We have to i tur go to the med foran Lord. Herren. And we have to say, Lord, I've been protecting myself. Og vi må si, Herre, jeg har beskyttet meg selv. Or Lord, I have rocks in my well. Eller si, Herre, jeg har steiner i brønnen. It hasn't been flowing for a long time. Og den har ikke fått flyte. And it's not clean water. Det er ikke It's rent vann. very stale, Det er veldig stagnert. and nobody wants to drink of it. Og ingen ønsker å That's just that's how a lot of the world looks at the church. They don't want a drink of what we're offering to them. Det er sånn som verden ser på menigheten. De ønsker ikke å drikke av det vi tilbyr dem. So I want us to pray this afternoon. Så jeg tar og ber i kveld. We're going to ask the Lord to show you the condition of your well. Be Herren om å vise deg hvordan din brønn har det. And so just close your eyes. Lukk øynene dine. Jesus, we ask that you would come. Jesus, vi ber deg om å komme. We just give you liberty, Holy Spirit, to come and move among us. Vi gir deg frihet, Hellige Ånd, å komme og bevege deg blant oss. You need to give him permission to do this. Du må gi ham tillatelse til å gjøre dette. Holy Spirit, we ask you to look at the condition of our well. Hellige Ånd, vi ber om at du skal se på forholdene i brønnen vår. Are there rocks in our well? Er det steiner i brønnene? Is there sin, Er det synd, disappointment, skuffelse, rejection? forkastelse? Lord, what has the enemy put into our well? Herre, hva er det fienden har lagt ned i brønnen? What have we allowed into our well? Hva har vi tillatt inn i brønnen? How are we protecting ourselves? Hvordan er det vi beskytter oss selv? Those places that you're touching in our hearts, De stedene som du rører ved hjertene våre. those places of pain, De stedene av smerte wounds, og sår. scars, Og sår. places we've just shut off from you. We've closed the vi har door. stengt av for deg. Vi har We're just stengt trying to go on. We don't want to think about it. We don't want to deal with Vi it. prøver å bare fortsette, og vi ønsker ikke å tenke på det eller ta tak i det. So we're becoming professional Christians. Så vi blir profesjonelle kristne. But the water is stale Men vannet har stagnert, and we're self-protective. og vi har beskyttet oss selv. Lord, we want an encounter with you. Herre, vi ønsker et møte med We want to deg. bring you our hearts right now. Vi ønsker å ta hjertene våre til We give deg. you permission Vi gir deg tillatelse to clean out our well. til å rense ut brønnene våre. Now, as the Lord shows you things, Og nå som Herren viser deg if He ting, shows you sin, hvis Han viser deg you need to synd, repent for it. så må du omvende deg fra det. If He shows you pain, you need to forgive. Hvis Han viser deg smerte, så må du tilgi. If He shows you wounds, you need to ask Him to heal you. Hvis Han viser deg sår, så må du be Han om å helbrede But deg. whatever has found its way into your well, Hva som helst som har funnet sin vei inn i brønnen din, Jesus can and wants to heal it. så ønsker Jesus å helbrede, og Han kan gjøre det. And I can feel that right now in my spirit. Og jeg kan føle det nå i min ånd. It's like He's pulling a Band-Aid off your heart. Det er akkurat som Han tar bort en bandasje fra hjertet. And it hurts, it's scary. Og det gjør vondt, og det er skremmende. Because it's raw, Fordi det er rått, it's tender, det er ømt, and it's scary to just let Him pull that bandage off. og det er veldig skremmende å la Han ta dette plasteret av. But if you don't give it to Him, you're never going to heal. Men hvis du aldri gir det til ham, så vil du aldri heller helbredes. And the scar tissue will grow thicker and thicker Og så vil arret bare bli tykkere og tykkere. until there's no more feeling. Helt til du ikke har noe mer The Lord wants to følelse. give us a heart of flesh for a heart of stone. Og Herren vil gi oss et kjøtthjerte i stedet for et So steinhjerte. Jesus, we bring you our hearts. Så Jesus, vi tar vår hjerte til deg. Show us the wounds Vis oss sår, or offenses, og der vi har blitt skuffet, fears, eller frykt, defensiveness, eller der vi beskytter oss ambition, selv, pride. våre ambisjoner, eller Just anything there, stolthet. God. Er det noe der? Show us so that we can keep our hearts before you. Vis oss det sånn at vi kan
ha våre hjerter foran. If there's lies from the enemy, we ask that you would break through and deliver us. Hvis det løgner fra fienden, så If there's shame, we ask that you would bring healing. hvis det skam, så ber vi om at du skal bringe helbredelse. But come and touch our hearts today, Jesus. Kom og rør ved hjertene våre i kveld, Jesus. Clean out our wells. Rens våre brønner. And just talk to the Lord for a minute. Bare ta noe til Herren i noen minutter. Just offer him anything that you see. Bare gi ham hva det som helst du ser. Don't run. Ikke løp. Don't hide. Ikke gjem deg. Don't close off your heart. Og ikke lukk hjertet ditt. Be the desperate woman. Vær den desperate kvinne. He is your only help. Han ditt He's your eneste only håp. hope. Han ditt eneste håp. Nobody else will ever heal your heart. Ingen andre kan noen gang helbrede So hjertet ditt. trust him. Så stol på ham. Trust him. Stol på ham. Thank you, Jesus. Takk, Jesus. Lord, I pray that you would release healing now to every heart. Far, jeg ber om at du forløser helbredelse nå inn i hvert Healing hjerte. to deep places. Helbredelse inn i de dype steder. To disappointment and pain. Der hvor det skuffelse og sår. Thank you, Lord. Takk, Herre. Thank you, Jesus. Takk, Jesus. And I want you to just lift your hands to the Lord. Jeg vil at dere skal løfte hendene til Herren. Actually, if you want prayer for this, I'm going to ask you to come forward. We're going to ask the Lord to release living water. Hvis du ønsker forbønn, så vil jeg at dere skal komme frem, og vi skal be om at Herren skal forløse levende vann. If you want a drink of living water, Hvis dere a ønsker, fresh drink, hvis dere ønsker å drikke av levende vann, just kanskje come det stand down front. din første drikk, We're going to ask the Lord to release fresh water. så skal vi be Herren om å forløse friskt vann. Not just to refresh you, Ikke bare for å få friske deg, but so that it becomes in you a fountain of living water, men sånn at bringing up into everlasting life. det kan bli en kilde til levende vann inni deg. We want you becoming a fountain out into the community, wherever you go, wherever you live, wherever you work. Vi vil at dere skal være som en fontene i samfunnet, hvor dere lever og hvor dere jobber. So come get a fresh drink. Så kom hit og få So en just come frisk. down here and just hold your hands out to the Lord. Kom ned hit og hold hendene dine opp til I'm Herren. just going to come agree with you in prayer Så vil jeg komme og være enig med deg i bønn. and ask the Lord to give you a fresh drink. Og jeg vil be Herren om å gi deg en frisk drink. Jesus, we thank you so much. Jesus, vi takker deg så mye. Thank you, Lord, that you are living water. Takk, Herre, for at du levende vann. And we thank you for the water that just flows out of the throne room of God. Og vi takker deg for det vannet som flyter fra Guds trone. It literally flows out from underneath the altar in heaven, and it just flows, Lord, through you. Bokstavelig talt så flyter det ut fra alteret i himmelen. It's pure and it's clear, Det rent og and it klart. brings healing to the nations. Og det bringer helbredelse til nasjonene. Lord, you say out of your belly will flow rivers of living water. Herre, du sier at ut fra vårt indre skal det flyte elver av rent. Lord, we ask you for that today. Vi ber om det, I Herre. ask that you would begin to reign in this place. Vi ber om at du skal begynne å regne over det. Spiritual reign. Åndelig regn. I pray that you would release the floodgates of heaven, Jeg ber om at du skal forløse and you would himmelens release a spiritual rain, og forløse åndelig regn. the river of living water. Elver av levende. And I pray that you would come and start filling up every well. Og jeg ber om at du skal komme Oh, I see him coming like with this giant pot, and he's just pouring in. Og jeg ser han water kommer into med each one denne of you. Praise store God. krukka. Han bare øser ut vann over det. Fill every well with living water, Jesus, Fyll hver brød med levende vann. until they become a fountain of living water. Helt til de blir som en Thank you, fontene av levende vann. Thank you, Jesus. Rain, let it rain. Open the floodgates of heaven. Quick. Let it rain. Let it rain. Oh. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Lord, let
let it rain. Open the floodgates, open the floodgates of heaven. If you have been prayed for, you may have your seat so the others can come this way. Hvis dere har blitt Oh bedt for, så kan dere gå og sette dere, så de Lord, andre let kan it komme. rain. Open the floodgate, Jesus. Open the flood. Can you move on? Heaven, Lord, let it rain. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven.